Ja, det startet jo, hva skal vi si, 2 spillere på andre laget. Det er jo ikke optimalt fra deres side, og ikke for oss heller, vi trenger motstand. Men så ble det jo 3 etter hvert, og da hadde vi faktisk en periode der hvor vi spilte ræva. Men bortsett fra det, så Nå tror jeg vi har faktisk en god begynnelse der. Estrela, bomba e o foguete vai no ar e arrebenta, fica todo queimado. Não há ninguém que baile mais bem. As meninas da Ribeira do Sado, as meninas da Ribeira do Sado é que é. Lavram na terra com as unhas dos pés. As meninas da Ribeira do Sado são como as ovelhas, têm carrapatos atrás das orelhas. I never see you when you jump over the wall. You think I never see you when you accidentally fall. Me say I make your puppy a bitter go. Why you accidentally go? Is she crying out with ice water? I did you out on you. Take it to me, children. I told you one, and I told you twice. Was sweet nanny go talk or running belly. Get me say, make your pop your bitter go. By your accident. Fabelaktig. Ja, nå står i hvert fall poengsummen i forhold til antall spillere på banen.